skulle tro at salmisten var øyenvitne til det som skjedde på Golgata. Og dype evangeliske sannheter, som ikke de kunne få oppleve gjennom loven, men som bare kunne bli mulig gjennom Jesus Kristus. Og det gjelder også denne salmen, salme 32. Salig er den som har fått sine overtredelser tilgitt, og sine synder skjult. Salig er det menneske som Herren ikke tilregner skyld, og som er uten svik i sin ånd. Så lenge jeg tidde tærte seg bort, jeg stønnet dagen lang, for din hånd lå tungt på meg dag og natt. Min livskraft tørket bort som en eng i sommerheten, sela. Da bekjente jeg min synd for deg, og dekket ikke over min skyld. Jeg sa, nå vil jeg bekjenne mine synder for Herren, og du tok bort min syndeskyld. Derfor skal alle fromme be til deg i trengselstider. Om det kommer en veldig flom, skal ikke vannet nå dem. Hos deg kan jeg skjule meg, du bevarer meg fra trengsel, og lar frelsesjubel lyde omkring meg, sela. Jeg vil lære deg og vise deg den veien du skal gå. Jeg lar mitt øye hvile på deg og gir deg råd. Vær ikke lik hest og muldyr som ikke har forstand. Deres villskap må tøyles med tømme og bissel, ellers kommer de ikke til deg. Den gudløse har mange plager, men den som setter sin lit til Herren omgir han med miskunn. Gled dere i Herren, bryt ut i jubel dere rettferdige, alle oppriktige, rop av fryd. Denne salmen, den har da en tone som går igjen, og det er salig er den som får synden tilgitt. Og jeg har lagt til da salig allerede her. Og her leser vi om salighetens grunn, og vi leser om salighetens forutsetning, og vi leser om dens innhold. Det er jo en utbredt oppfatning at salig er noe man blir i himmelen. Men denne salmen forteller noe helt annet. Den taler om å være salig allerede her. Og hvis vi da ser på salighetens grunn, det er forresten et veldig sterkt ord som noen ganger så bruker verdens barn det uttrykket, men de er jo ikke klar over hva de snakker om. Man snakker om å være salig i blikket, men det kan være så mangt som de forbinder med det. Det er egentlig sånn at det uttrykket og innholdet i det er forbeholdt de som er frelst. Det er kun de som vet hva det virkelig innebærer å være salig. Det som er tragisk, det er at en del kristne vet for lite om hva det innebærer. De er salige, men de er ikke klar over hvor salige de er. Derfor skal vi se litt på den salmen i kveld. Hva er salighetens grunn? Jo, det står her. Salig er den, står ikke blir, skal en gang bli. Salig er den som har fått sine overtredelser tilgitt og sine synder skjult. Salig er det menneske som Herren ikke tilregner skyld. Og det er dette som Jesus kom for. Vi kan godt si det sånn at Jesus kom for å gjøre syndere salige. Og hvis du tar forbokstaven, eller tar enkeltbokstavene i Jesu navn, J-E-S-U-S, så har jeg komponert noe over det som er sånn, jeg en synder, uforskyldt salig. Det er derfor Jesus kom. Han kom ikke for de rettferdige, han kom for syndere. Og han kom for å gjøre syndere salige.
ikke i sine synder, men fordi de blir fri sine synder. Og derfor så står det her, salig er den som har fått sine overtredelser tilgitt. Det er ikke noe vi skal gå og vente på, at det kanskje kommer en dag. Du vet hele forestillingen om at vi skal fram for himmelporten, og der skal vi møte Peter i døra, og så skal han avgjøre hvem som får komme inn. Det er fabler som savner et hvert grunnlag i Guds ord. Du må være salig her for å bli salig der. Og det går på rett og slett det at man har fått sine overtredelser tilgitt. Ordet overtredelse, det er like kraftig i dag, selv om det høres litt gammeldags ut. Vi bruker kanskje mer et sånt uttrykk som overtramp, tråkke over. Det vil si du går over en strek, du trer over. Synd, det betyr egentlig å bomme på målet. Og overtredelser, det er ikke bare feiltrinn, men det er at vi tråkker over de grenser og linjer som Gud har satt. Men så kan vi da få dem tilgitt, og da blir vi salige. Og det utdypes også. Det er to ting til som sies om det, og det er «å sine synder skjult». Så her kommer også synsbegrepet inn, og det står synder i flertall. Og grunnen til at vi synder, det er fordi vi er syndere. Det er noen som tror at vi blir syndere ved å synde. Det er i og for seg sant, men sannheten er vi er syndere av natur, og derfor synder vi. Men det er et sted hvor våre synder kan bli skjult, og det er hos Jesus. Og faktisk så utvikles det enda mer i det andre verset hvor det står «Salig er det menneske som Herren ikke tilregner synd». Og da innebærer det at overtredelsene er så fullstendig tilgitt, og syndene er så fullstendig skjult, at Gud finner dem ikke igjen. De er borte for alltid. Ordet tilregne betyr egentlig å sette inn på konto. Og hvis det er sånn at man da har en hel masse overtredelser og synder på kontoen, så blir alt dette slettet ut. Og det finnes ikke lenger en syndekonto som vi skal stå ansvarlig for Gud med en dag. Men Herren tilregner oss ikke skyld. Det er bare det kristne evangeliet som forkynner noe sånt som det her. Du finner ikke i noen religion. Du finner det bare i den kristne tro. Hva er det som gjør at den hellige Gud som hater synd kan tilgi alle overtredelser, skjule alle synder og ikke finne lenger noen skyld hos mennesker? Det er noe som han selv har sørget for. For alt dette er resultatet av Jesu fullbrakte verk på Golgata. Det står veldig sterkt, veldig klart og veldig herlig, og det er selve kjernen i evangeliet. Det er mange ting vi kan presentere for mennesker, men hvis vi presenterer menneskenes synd og alt som er feil, og ikke løsningen som Gud har i sitt ord, så bommer vi totalt. Jesus kom ikke til verden for å dømme verden, men for at verden skulle bli frelst ved ham. I 2. Korinterbrev, det 5. kapittel, så står det i vers 18 og 19. «Men alt er av Gud, han som ved Kristus forsonte oss med seg selv, og ga oss forsoningens tjeneste. Det var Gud som i Kristus forsonte verden med seg selv.»
Og hva er resultatet av det? Slik at han ikke tilregner dem deres misgjerninger, og han overga ordet om forsoningen til oss. Og den som har fått gripe det, det Gud i Kristus har gjort, det er ikke tale om noe vi har gjort her. Nevnes ikke med et ord. Tvert imot så står det, alt er av Gud. Så når du spør, hva skal jeg gjøre for å bli frelst? Minst mulig. Du skal tro på det han har gjort. At det er sant, at det gjelder deg, så blir du frelst så godt som det går an. Alt er av Gud. Derfor så ønsker jeg min forkynnelse å være veldig objektiv når det gjelder frelsen. Det er ikke min anger, det er ikke min bot, det er ikke mine tårer, det er ikke mine bønner som frelser meg, men det er det Jesus har gjort. Og det bygger ikke på følelser, men det bygger på fakta. Det bygger på at Jesus døde for oss mens vi enda var syndere. Det bygger på at han som ikke visste av synd, ble gjort til synd for oss, for at vi han skulle få Guds rettferdighet. Legg merke til det står han og ham hele tiden. Vårt bidrag er egentlig lik null med tanke på å kunne gjøre seg fortjent til noe som helst. Det er ufortjent, det er uforskyldt, det er fullstendig gratis. Og det er et anstøt for det religiøse i mennesket. For vi vil gjerne gjøre noe for å behage Gud, så vi kan ha noe å rose oss av. Så salig, det blir man av nåden alene, og ved troen alene. Derfor så står det i Romerbrevet 4, vers 3, «Hva sier skriften? Abraham trodde Gud, og derfor regnet Gud ham som rettferdig.» Og det er dette uttrykket som brukes flere ganger her i dette fjerde kapittel. Tilregne eller regne, det innebærer sette inn på konto. Den som gjør et arbeid får lønn etter fortjeneste, ikke av nåde. Annerledes er det med den som ikke har gjerninger, men som tror på ham som erklærer den ugudelige rettferdig. Det står ikke udugelige, men det står ugudelige. Han får rettferdigheten tilregnet fordi han tror. Og slik priser også David et menneske salig, og da er sitatet her fra Salme 32, når Gud tilregner det rettferdighet uten at det har noen gjerninger. Salig er de som har fått sin overtredelse tilgitt og sine synder skjult. Salig er det menneske som Herren ikke tilregner synd. Det er evangeliet, og det er så kraftig at det kan forvandle den mest hårde og fordervede synder til å bli frelst i et nu, i et øyeblikk, og stå ren og hellig innenfor Gud, uten å ha gjort noen ting. Ikke ha gått og gjort opp for seg. Ikke ha gjort noen gode gjerninger, men rett og slett bare har hørt evangeliet. Og så har de møtt denne Gud, som erklærer den ugudelige rettferdig, han som er den dommeren, som her har skyldige foran seg, og som blankt frikjenner dem på alle punkter. Det er ikke snakk om at du får liksom bare en betinget dom, eller Gud på en måte er villig til å se over med det, men du blir blankt frifunnet på alle punkter. Og det er bare i et tidsrom at man kan oppleve det. Det står litt annerledes i det sjette verset. Der står det at jeg kommer til deg på nådens tid, står det egentlig. Er det noen som har en annen oversettelse her? Hva står det i din, Sigrun?
Det sjette verset. Ja, salme 32. Ja, den tid du er å finne. For det er det det er snakk om her, skjønner du. Det er en tid hvor det Herre gjelder. Det har ikke gjeldt før Jesus kom. Og den har en begrensning, den tiden. Den kalles for nådens tid. Eller om du vil, den tid Gud er nær. Og jeg skal sitere fra profeten Jesaja, for han taler om denne tiden ved to anledninger. Først i Jesaja 49,8, så sier han, så sier Herren, jeg bønnhører deg i nådens tid, og hjelper deg på frelsens dag. Det vil si at det her tilbudet om å få alle sine overtredelser tilgitt og synder skjult, så Herren ikke tilregner dem skyld. Det tilbudet, det har en bestemt varighet. Det står ikke der for alltid. For det første så gjelder det i vår levetid, og for det andre så gjelder det i nådens tid. Derfor står det i Jesaja 55, og det sjette verset, så står det, søk Herren mens han er å finne. Det betyr at det er en tid hvor folk skal søke Herren, men ikke finne han. Fordi nådetiden er oppbrukt. Og så står det, kall på ham den stund han er nær. Det er noen som tror det at vi mennesker, vi kan liksom bare selv når vi finner det for godt bli frelst. Men Jesus sier, ingen kan komme til meg uten at min far drar ham. Så når man opplever, nå er Gud nær, han kaller på deg, da er tiden. Og den tiden, den kan også være begrenset, da Gud kaller. Han gjør ikke det for bestandig. Jeg tror for min del, når jeg var en 15 år, kanskje jeg var 16, så opplevde jeg et kall til å overgi meg helt til Herren. Og jeg tror hadde jeg vært ulydig da, så vet ikke jeg om jeg i det hele tatt hadde blitt frelst. Men der finnes en tid, nådens tid, da gjelder dette enestående tilbudet. Og det er mens vi lever, og samtidig er det også spesielt når Gud da kaller. Søk Herren mens han er å finne. Kall på han den stund han er nær. Og det er det vi må be om, at vi får sånne tider nå, hvor Herrens ånd er virksom og kaller på mennesker, kommer dem nær. For alt de behøver å gjøre da, det er å påkalle han, og så blir de frelst. I 2. Korinterbrev, det sjette kapittel, så står det, for det sto om den rette tid, så står det i det andre verset, for han sier, jeg bønnhørte deg i rette tid, og hjalp deg på frelsens dag. Og så står det, se nå er den rette tid, nå er frelsens dag. Det kommer en tid hvor dette tilbudet ikke lenger gjelder. Men så lenge menigheten er her, så lenge Jesus drøye må komme, så er det nådens tid, så står tilbudet der åpent for alle. Og så er Gud så velsignet, god og nådig, at han i tillegg kaller på oss. Det er ikke vi som søker han, det er han som søker oss. Ingen som er her og er frelst, har blitt det fordi de søkte Gud. Det var fordi Gud søkte deg. Det står jo, det er ingen forstandig, står det i Rombrevet 3, ingen som søker Gud. Men den hellige ånd, han har en veldig søketjeneste.
Han kaller på menneskene fra solens oppgang og til dens nedgang, og han er over hele kloden, både natt og dag, og det er ingen som kan komme unna han. Derfor kan vi samarbeide med den hellige ånd, og så kan våre kjære få oppleve sin besøkelsestid, at Herren kommer dem nær, den hellige ånd kaller på dem, og i stedet for å ville diskutere kristendom med deg, og fortelle alt de synes er så galt i Bibelen, så er det plutselig de som er i søkelyset, og så blir spørsmålet, hva skal jeg gjøre for å bli frelst? Jeg ser jeg er en synder. Er det håp for meg? Da er tiden der til å si, kall på Herren Jesu navn, så skal du bli frelst. Så skal du få dine synder tilgitt og skjult, og Gud skal glemme dem for evig og alltid. Det er veldig sterkt. Og den som har opplevet det er salig. Behøver ikke å føle det. Jeg vet jeg er salig. Og den vissheten, den gjør at jeg føler også. Men hvis ikke jeg vet det, så vil jeg ikke ha noen følelser av det heller. Det er ikke sånn at jeg vet jeg er salig, fordi at i dag har jeg lest mye i Bibelen og bedt mye til Gud. Og jeg har til og med fått vitna for noen. På Facebook. Ja, det er kanskje tips det. Mye rart som er der. Men det er helt uavhengig av alt det, så kan jeg vite at jeg er salig, fordi det Jesus gjorde gjelder, og det gjelder meg. Korset er tomt, og graven er tom, og Jesus lever, og alle mine synder er borte som dugg for sola, og Gud ser dem aldri mer. Så langt som øst er fra vest, er de sendt ut på en uendelig reise, i bort fra meg. Det står ikke syd-nord, men det står øst-vest. Og du kan begynne å reise fra vest mot øst, og du vil holde på å reise, du når aldri fram. Du kan reise fra syd til nord, men ikke fra øst til vest. Det er en uendelighet som ligger i det. Så helt tilgir, forlater og utsletter Gud vår synd. Alt på grunn av Jesus. Merker du det? Hvor salig du blir når det går opp for deg, og du begynner å se det, og du vet det, så er det ikke lenge før at også følelsene dine begynner å sanksjonere. Denne salmen er så fin fordi at den forteller også om salighetens forutsetning. For det er snakk om ikke bare å bli salig, men det er snakk om å bli bevart salig. Og da er salighetens forutsetning dette som står i vers 3 og 4 og 5. Så lenge jeg tidde, tærte seg bort. Jeg stønnet dagen land, for din hånd lå tungt på meg dag og natt. Min livskraft tørket bort som en eng i sommerheten. Her tenker David på da han ikke bekjente sin synd. Du vet, David hadde en veldig grov synd som han gjorde, hvor han var utro med en annen manns kone, og senere hen fikk sørget for at han ble drept. Man skulle nesten tro at han var avskrevet for evig og alltid hos Gud. Det var han ikke. Hvorfor var han ikke det? Fordi at han ble ikke bare i den situasjonen hvor han tidde og tærtes bort og stønnet av skyldfølelse over sin synd. Og Guds hånd lå tungt på han, dag og natt. Og han følte at han tørka helt bort, som en eng i sommerheten. Men så kommer det i vers 3. Da bekjente jeg min synd for deg, og dekket ikke over min skyld. Jeg sa, nå vil jeg bekjenne mine synder for Herren, og du tok bort min synderskyld. Vår salighetsstilling, den forblir urokka når vi ikke skjuler, men bekjenner våre synder for Herren. Og det er først og fremst Herren vi skal bekjenne for. David sier ved en anledning om det, så sier han, mot deg alene, Herre, har jeg syndet.
Det er jo sånn at når vi bekjenner våre synder for en jordisk, menneskelig rettsinstans, da blir vi dømt og straffet. Tenk at når vi bekjenner det for Herren, så blir vi fri og salig. Det er en veldig forskjell. Du vet, forbrytere som er skikkelig hårdnakka, de greier å holde munn. Og de får beskjed om også at de behøver ikke å si noe. Og så kan vi stå innenfor han som vet alt om oss. Og så kan vi bare være helt åpne om det. Vi tier ikke, men vi bekjenner vår synd for han, og vi dekker ikke over det. Vi prøver ikke å pynte på det. Og vi gjør det fordi vi vil. Nå vil jeg bekjenne mine synder for Herren, og så tar han bort vår skyldeskyld. Og det er ikke bare noe vi får gjøre én gang, men igjen og igjen. Derfor står det i Johannes første brev, det første kapittel, dersom vi bekjenner våre synder, er han trofast og rettferdig. Legg merke til, det står ikke er han god og snill, men det står han er trofast. Og så er han rettferdig. Han har kun én ting å gjøre. Han er nødt til å tilgi. For han vet at Jesus har sonet denne synd. Og når den blir bekjent, da sletter han den umiddelbart. Dersom vi bekjenner våre synder, er han trofast og rettferdig, så han tilgir oss syndene og renser oss for all urett. Og det står i presens. Og det står ikke at du har fått en kvote på så og så mange ganger du kan det, men den varer så lenge vi lever. Det er et sted vi ikke behøver å bekjenne våre synder mer, og det er i himmelen. Jeg er ikke der enda, derfor bekjente jeg mine synder i dag. Ikke fordi at ikke jeg vet jeg er frelst, men jeg vil bli bevart ren i Jesu Kristi blod. Det er å ha med å komme inn i lyset. Og du vet, noen ganger når forbrytere kommer i søkelyset, så blir de veldig redde, men vi behøver ikke å frykte for å være i lyset, for det er der Jesu blod er og renser vi fra all synd. Og så står det til slutt salighetens innhold og hvordan den kommer til uttrykk. Og det er flere herlige ting som det står om. I det sjette verset: derfor skal alle fromme be til deg i den rette tid, i trengselstider. Om det kommer en veldig flom, skal ikke vannet nå dem. Det har med trygghet å gjøre. Og så står det: hos deg kan jeg skjule meg. Du bevarer meg fra trengsel. Du er omgitt med miskunn. I det tiende verset: den som setter sin lit til Herren, omgir han med miskunn. Så vi får oppleve i det her at vi får være trygge. Tenk i denne tid hvor det er så mange ting som gjør folk livene redde. Om det skulle komme en veldig flom, om det skulle bli trengselstider, hos deg kan jeg skjule meg. Du bevarer meg fra trengsel. Du omgir meg med miskunn. Det står faktisk her i det tiende verset at en gudløse har mange plager. Det er noen som mener at vi kristne, vi har så veldig mange plager. Jeg kan fortelle deg, en gudløse har mange flere. Og han har plager som du og jeg ikke har, blant annet med sine synder. Og så kommer det også fram her at Gud vil lede oss. Når vi har denne saligheten, for det står i det åttende verset: jeg vil lære deg og vise deg den veien du skal gå. Jeg lar mitt øye hvile på deg og gir deg råd. Du skjønner, det er ikke sånn at Gud holder øye med deg for å se om han kan finne noe å sette fingeren på, eller noe som du gjør galt. Men han lar sitt øye hvile på deg og gir deg råd. Han sier, jeg vil lære deg og vise deg veien du skal gå. Det er som Jesus sier, jeg vil gå sammen med deg. Du skal ikke gå alene. Jeg vil være med deg hver eneste dag. Det har noe med hyrden å gjøre og Salme 23 å gjøre.
La mitt øye hvile på deg og gi deg råd. Og så står det også om at den glede som da kommer på grunn av denne salighet, for det er en komponent i saligheten, en stor en også. For det står her i det 7. verset, og lar frelsesjubel lyde omkring meg. Når David hadde syndet, så var det en ting som ble borte, det var ikke bare renheten, men gleden, fryden ble borte. Derfor så sier han, når han taler om hvordan han ville bekjenne sine synder, gi meg igjen min tapte frelsesfryd. Det er en fryd som følger med frelsen, som uoppgjorte synder kan drepe, men så kan Herren gi den igjen, og så lar han frelsesjubel lyde omkring meg. Og det står faktisk også i det 11. verset, gled dere i Herren, bryt ut i jubel, dere rettferdige, altså dere som har fått syndene forlatt, dere som har nåde er blitt rettferdige for Gud, helt ufortjent. Bryt ut i jubel, dere rettferdige, alle oppriktige rop av fryd. Det er å være salig. Og det er noe vi er her. Det her er ikke snakk om himmelen. Det her er snakk om vandringen her på jord. Og det begynner med at våre synder blir tilgitt, våre overtredelser blir tilgitt, våre synder blir skjult. Herren tilregner oss ikke skyld, alt på grunn av det Jesus har gjort. Og vi fortsetter å vandre i lyset og bekjenner våre synder for Herren, og han fortsetter å tilgi, og vi har en uavbrutt kontakt med hverandre som gjør at vi er trygge under alle forhold. Om det blir trengselstider, så frykter vi ikke. Til og med bevarer han deg fra trengsel. Og så leder han oss. Det er noe veldig stort å få lov til å være ledet av Gud. Jeg ønsker å være det hver eneste dag. Led meg, Herre. Gi meg råd ved ditt øye. Og fortell meg det hvis jeg er i ferd med å ta en feil avgjørelse. Gi at jeg må ta de rette avgjørelser, de rette bestemmelser som er i samsvar med din gode vilje for meg. Tenk så nåde. Å ha en sånn hele tiden. Ikke bare en predikant som av og til kan gi deg et råd, men du har en hyrde ved din side hele tida, som er veldig innstillt på å lære deg og vise deg veien du skal gå. Og som har øye på deg, det hviler på deg og gir deg råd. Det er ikke sånn at han legger et bissel i munnen på oss, det er det som skjer med hest og muldyr. Nei, her er det sånn at den hellige ånd, den er i oss, og Herren er ved vår side, og han taler vennlig til deg og meg, og han råder oss og hjelper oss, lovet være hans navn. Og så kan vi glede oss i Herren. Vi kan bryte ut i jubel, og vi kan det fordi vi er rettferdige, og vi kan rope av fryd. Det er greit å øve litt med det her, for det blir mye av det i himmelen. Man blir ikke salig når man kommer til himmelen. Man må være salig for å komme til himmelen. Så derfor så blir du salig allerede her. Det er en herlig sanger. Min mor pleide å synge den sangen. Og i et av versene så står det Guds barn. Den er skrevet av en herlig forkynner som er hjemme hos Herren, som heter Allan Tørnberg. Og han skriver, Guds barn, de har det salig redan her, men ennå bedre blir det ovan der. Ty saligheten her, en droppe endast er, av selvhetshavet ovan der. Så her er det snakk om dråper av salighet, i himmelen hav av salighet. Et salighetshav. Og det er like vanskelig å tømme det som å prøve å tømme Tinnsjøen med fingerbøl. Det er salig nå,
Og det blir mer. Det blir mer. Det blir mer. Det blir mer for barna å få. Og det er ikke fordi at du gjør deg fortjent til det. Og fordi at du har blitt en sånn god kristen, og du har så mange gode egenskaper, og du gjør så veldig mye bra, men også det på grunn av Jesus. På grunn av han som har fullbrakt hele frelsesverket, og han har gjort meg salig allerede her. Så jeg erklærer her og nå, den 3. september 2015, Sverre Granlund er salighetsforklaret. Amen. Ja, amen. Skal ikke kåres til noe som en helgen, men jeg er kåret av ham. Amen. Han har erklært, du er salig. Dine overtredelser er tilgitt. Dine synder er skjult, og jeg finner ingen skyld hos deg. Er det rart at jeg er glad, synger Jørn Strand. Veldig rart hvis ikke du er det. Takker deg, Jesus. Priser deg. Takker deg for evangeliet. Det er ikke noe som det. Det er ikke noe som evangeliet. Det er ikke noe som kan tenne meg som det. Og stemme meg til lovsang som det. Jeg kjenner at mitt hjerte strømmer over, og jeg vil gjerne synge om kongen. Ingen er som du. Du er den fagreste blant menneskenes barn. Alt ved deg er underfullt. Og jeg priser deg for frelsesverket. Takk for Golgata-verket gjelder. Takk for at jeg får komme til himmelen på grunn av det du har gjort. Ikke fordi jeg har vært predikant i 50 år. Det er på grunn av nåde. Priser deg, ærer deg. Takk for at jeg søkte deg mens du var å finne og kalte på deg den stund du var nær. Det var du som kalte på meg. Og jeg bare responderte på det, og jeg har aldri angret på det en dag. Halleluja. Halleluja. Takk for jeg ikke behøver å gå rundt og være urolig for om jeg kommer til himmelen. Men når Jesus kommer, jeg går til himmelen. Han kommer ikke til å reise tilbake uten meg. Han kommer for å hente de som har tatt imot han. Han kommer ikke til å la en av dem være igjen. Han kjenner oss ved navn. Og han vil en dag føre oss hjem til den himmelske salighet. Og imens så leder du oss ved ditt råd. Du gir oss det vi behøver hver eneste dag. Priser og ærer deg. Du vet hvem som på en særlig måte trengte det i kveld. Jeg trengte det for min del. Jeg har preket meg salig. Halleluja. Og jeg vil ære deg. Jeg vil takke deg. Jeg vil prise deg. Love deg. Når du ser på meg, så ser du meg i Kristus, som jeg aldri har syndet Gud. Ærer deg, priser deg, jubler over din frelse, og hyller deg, for det er herlig nå, men det blir sterkere. Priset være ditt navn. Takk for finalen. Takk for vi er ikke på vei til den største begravelse i historien, men det største bryllup. Priser ditt navn. Amen. Amen.